Jeg frivillig fordi at jeg vil bidra til glede hos ungdom rundt omkring distriktet, som kanskje ikke har så bra utgangspunkt. Den gleden jo veldig tydelig, for den ungdommen den ene uka er med på det ferietilbudet vi bidrar med. Nå gleder jeg meg til den uka vi skal ha i sommer, i uke 26, der vi skal dra til Danmark med nesten 30 ungdommer, der vi skal være på ferieopphold i Danmark.